Ja, da vi faktisk ferdige med de tre hovedbolkene våre, og over på dagens wildcard. Og da skal vi introdusere et nyord, kanskje det blir årets, som presirkulært. Rekk opp hånda de som har hørt det ordet før. En. Det var Jon. Ja, presirkulært er altså at man, ikke at man bruker brukte ting, men at man bruker ting som ikke brukt enda. Og til å presentere presirkulært nasjonalteater, så har vi invitert arkitekt Magne Magler-Wiggen. For det var skuespillerne selv som tok kontakt med ham da de skal flytte, og ettersom de skal pusse opp nasjonalteatret, så tok de kontakt med en arkitekt, Magne Magler-Wiggen, som da lagde et forslag til hvordan en midlertidig scene kunne se ut med bruk av presirkulerte materialer som allerede bestilt opp til bruk i andre bygg. Så vær så god, Magne. Tusen takk. Ja, tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg har, etter at jeg var ferdig med videregående, så gikk jeg tømrelære, og så begynte jeg å studere arkitektur 3 år etter det. Mens jeg holdt på både i lære og som arkitektstudent, så jobbet jeg som vaktmester. Så jeg har jo på en måte litt sånn i blodet det å ta vare på ting og drift og vedlikehold og den slags. Jeg skal starte med noe som på en måte basen for de tingene vi holder på med, og litt begreper. Vi prøver alltid å gjøre prosjekter ved å bruke kortreiste materialer, ha så enkel byggeteknikk som mulig, og vi bruker enkle verktøy, og da består det gjerne av få bygningselementer. Vi knytter oss jo til en tradisjon, sånn som Erlend viste innledningsvis, at i Norge så har vi lang tradisjon for å bygge hus og konstruksjoner som lett kan flyttes. Og vi ser jo på resirkulering og ombruk som å være flyttbare ting, som kan brukes igjen og igjen. Og ettersom det hus vi holder på med, så må de jo kunne flyttes. Materialkvalitet har det vært snakket om. En ting som viktig å tenke på, man snakker veldig ofte om at skal man få ting til å vare, så må man velge gode kvaliteter. Det vi opptatt av å velge riktige kvaliteter. Man skal ikke velge dårlig kvalitet, men man må velge materialkvalitet til det nivået som man behøver å nå, for slik å kunne ha et prosjekt som kan repareres. Og så til dette ordet presirkulering. Det var det vi fant på for noen år siden, da vi kom til å skulle prøve å spare penger i et prosjekt ved å bruke bygningselementer, eller kanskje ikke engang bygningselementer, men bruke elementer som egentlig tiltenkt annen bruk. De bruker vi i prosjektene våre, og så når det prosjektet over, så leverer vi det tilbake. Dette for oss et flyttbart hus. Dette et prefabrikert og flyttbart hus. Og dette byggverket innehar begge deler, men flyter også. De tre elementene ville jeg ha med meg da jeg gjorde diplomarbeidet mitt. Det en ambassade. Det skulle være en ambassade. Så det ble en flytende norsk ambassade bygget i tre. Omsluttet av vann og med bærekraftige energikilder. Dette et flyttbart stålbygg som vi har laget. Dette et flyttbart trebygg vi har laget. Og dette et flyttbart betongbygg som vi har laget. Her i Asker har vi laget dette flyttbare syklotellet i hovedsakelig aluminium. Og lillebroren til det syklotellet som står ved stasjonen står oppe ved rådhuset. Begge byggene kan flyttes.
Dette et flyttbart nasjonalmuseum, og gudene vet hvorfor det ikke ble flyttet til Lodalen, der hvor det skulle stå etter at det hadde stått på Tullinløkka ett år. Den såkalte kunsthallen som stod bak, den ble stående i 10 år, men heller ikke den ble flyttet, selv om den laget og prosjektert. Den var laget og prosjektert for å flyttes. Dette kan man fort tenke at et slags presirkuleringsprosjekt. Det et kunstverk av Lars Ramberg, som vi har flyttet rundt omkring på. Det skulle opprinnelig stå på Eidsvoll. Vi hadde det på Tullinløkka. Vi har flyttet det rundt Stortinget, og endte til slutt opp her i Spikersuppa. Det et midlertidig prosjekt, men dette en såkalt ready-made, som man snakker om når man jobber med kunst. Det ikke noe som har en annen bruk, det en resirkulering av et gammelt type toalett som godt tatt ut av bruk. Dette derimot presirkulering. Vi laget en utstilling for Bane Nor, som skulle fortelle om hvor flinke de var til å ta vare på middelalderparken, middelalder Oslo, i forbindelse med at de bygget tunnel under Gamlebyen for Follobanen. Da brukte vi svillene som allerede var begynt å bli produsert til dette prosjektet, for å bygge en stor modell av Mariakirken som ligger i Gamlebyen, og som fortalte vi om prosjektet gjennom det. De svillene de ligger i dag i Follobanens tunnel. På samme måten så brukte vi og lånte av Oslo kommune disse infrastrukturelementene som skulle ned i bakken i Bjørvika for å lage denne utstillingen på Rådhusplassen. For Ruter i Oslo så gjorde vi dette prosjektet i forbindelse med at Oslo var blitt Europas miljøby i 2019. Vi tegnet altså først 3 holdeplasselementer, og så brukte vi holdeplassenes nye elementer for å lage en utstilling. Og så skulle holdeplassene flyttes videre ut i bruk. I 2014 vant vi Havnepromenaden, som en mil lang, det en mil lang installasjon, en vandring langs sjøkanten i Oslo. Dette prosjektet var ment å vare bare 2 år. Så vi foreslo å bare låne disse konteinerne, som vi har sett på som symbol for endringen som skjedde i Oslo fra 60-tallet og frem til vår tid. For hadde det ikke vært for konteineren, så hadde vi kanskje fortsatt hatt vanlig frakt med lossing og lasting av varer i havna. Kanskje hadde vi enda til hatt industri i Oslo. Men det har vi altså ikke. Prosjektet som vi foreslo som et presirkuleringsprosjekt, kunne ikke la seg gjøre slik vi tenkte, fordi man har veldig klare skiller hos kommunen mellom investeringsprosjekter og driftsbudsjetter. Men det kanskje en litt annen historie. Men det viktig å tenke på at denne måten å lage nye økonomiske løsninger på butter av og til i litt faste gjærer. Da vi ble bedt om å lage en ungdomsscene for Nationaltheatret, så laget vi dette forslaget. Det en konstruksjon som stod tvers over Roald Amundsens gate, og en teaterscene som kunne tas ned de 2 gangene i året hvor denne gaten måtte ha gjennomgangstrafikk. Det nemlig bare under Nobelprisutdelingen, og så det Pride-paraden. Så scenen var laget som man kunne demonteres. Altså bare rammer bygget opp av 40-fots containere. Så da vi ble kontaktet av skuespillerne på Nationaltheatret, fordi de var redd for å jages opp til Økern i forbindelse med rehabilitering av det gamle teatret, så var det dette prinsippet vi la til grunn for å lage et midlertidig teater på Tullinløkka. Rett og slett stable opp containere
og bruke bare containerne som byggesystem. Uten å egentlig ødelegge eller gjøre noe om på dem, bare ha dem som en konstruksjon. Teatret selv, eller teatrets ledelse, og Statsbygg, som jo et nasjonalteaters byggeleder, var ikke noe særlig interessert i å ha prosjekt på Tullinløkka, da vi lanserte det sammen med alle skuespillerne. Så det kom til å bli en lang debatt, egentlig. Vi syntes det var fint med en bygning som både kunne relatere til de andre gamle byggene fra 1800-tallet og teatret selv. Så vi la bygningskroppen på ganske sentralt på Tullinløkka, med en forplass ut mot Universitetshaven og en varelevering mot Christian Augusts gate. Sånn som dette lå det, og her er det jo en plass som det har vært mye diskusjon om i mange år. Det går en elv, drag av vann gjennom hele plassen, så det er ikke bare å grave her. Så vi har bare oppå plassen. Og henvender oss da til Universitetshaven, slik at man kan gå gjennom Universitetshaven og ut til Karl Johan. På toppen av denne bygningen så la vi til rette for fasiliteter som kantine, og for å drøye regnvann så er det enkelt å legge et dekke av med jord og gress. Varelevering skjer da fra Christian Augusts gate, og det skulle gå i forhold til svingradier og den slags for større lastebiler. Mens selve inngangen går da via Christian IVs gate, og gjerne da gjennom Universitetshagen. Det som på dette tidspunkt var av parkering og infrastruktur på plassen, beholdt vi. Og hele byggesystemet er jo litt som Lego. Man stabler bare opp disse klossene i et gitt antall, vertikalt. Og de kan enten ballasteres med strøsand, slik som vi har gjort for havnepromenaden, eller de kan festes på en eller annen måte med stag i bakken. Og så legges taket som containere opp på dette igjen, og til slutt tårnet. Ja, her eksempler på hvordan det vil befolke torget litt annerledes enn bruken som er der i dag, eller Tullinløkka. Mens teater er jo på mange måter et offentlig rom, slik en park er. Og vi synes at det burde kunne argumenteres for i forhold til reguleringen. Som dere ser er containerne på en måte rammen rundt det hele, og så ligger det en boks inni i elementer av tre, veggelementer av tre. Så er det et profilsystem for glass, også det i tre. Selve teatret er delt med publikumsdelen, som dere ser markert i grønt. Så er scenen den mørkeste rødfargen, som er omsluttet av et dobbelt skikt av container og vegger, for å ta vare på akustikken, som jo er tøff inni en by. Særlig trikker, bråker. Her ser vi et par som er på vei opp til galleriet. Jeg kan hjelpe deg med det, hvis du skjønner flymodus. Ja, Siri, jeg må ha på flymodus. Beklager. Her er vi på scenen. Ser inn i publikumssalen. Og her sitter vi bak i nedre plan for publikum. Mens her er vi på toppen og kikker ned på scenen fra galleriet. For å få til dette prosjektet så må man jobbe på en litt annen måte enn det vi er vant med hensyn på entrepriser. Så vi lanserte prosjektet gjennom å si at vi må styre etter bærekraftsmål nummer 17. Vi må samarbeide alle sammen. Det er jo en slags samspillskontrakt.
Så vi hadde med et batteri av prosjekterende, et batteri av utførende, men kanskje de viktigste aktørene, som dere ser, ikke var mange, men det var leverandørene. Og disse leverandørene inngikk vi en avtale med om å levere de bygningselementene som vi trengte med pant. Med andre ord, teatret som kun skulle stå der I 5 år, kunne leveres tilbake del for del til disse leverandørene, og så ville de utbetale pant til teatret. Ja, sånn kunne det blitt. Nå har Trettebergstuen utredet I 2 år om dette ikke heller skal graves ned I bakken. Vi får se. Vi rede til å sette opp dette ganske raskt hvis de finner ut at nei, nå må vi virkelig pusse opp det gamle teatret. Ja, der har jeg brukt opp tiden min, tror jeg. Nei, jeg har 1 minutt igjen. 1 minutt igjen. Ekstra noe. I forbindelse med diskusjonen med arkitekturopprøret, så har vi vist denne varianten. Det jo veldig lett å kle inn når man jobber med teater og scenografiverksteder. Så her ser vi en utgave basert på Parthenon-tempelet. Så selv arkitekturopprøret kunne bli fornøyd, har vi tro på. Og, men ikke nok med det. Jeg har 42 sekunder igjen. Vi har også jobbet med arkitekter uten grenser, og sett på muligheten for at hvis vi hadde fått inn noe sånt nå, og Ukraina får tatt tilbake Mariupol, så setter vi opp dette mens de bygger opp det gamle teatret I Mariupol. Takk for meg.